Hei folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. I dag så er vi inne på CubeCraft igjen, og vi skal spille Egg Wars, for jeg fikk så ekstremt mange gode tilbakemeldinger fra dere, og dere digger gamemoden. Derfor så digger jeg gamemoden, og vi skal spille det enda mer. Og så, hei og hei. Yes, så er vi inne på EggCraft her nå, eller Egg Wars heter det, ikke EggCraft, så jeg har tenkt å kanskje prøve ut Roam. Den hørte, så det var litt interessant ut. Nå starter jeg, tror jeg skal velge rødt team. Nei, bare tre sikre. Ok, da tar vi grønt. Da tar vi grønt team. Ok, herlig. Da starter vi her om 6 sekunder, 5 sekunder. Herlig, da hopper vi nesten midt i et game, noe som jeg har veldig lyst til. Ok, ser du her da? Her er det faktisk instrumentet, det er jo rocke, gitarer og piano vel kanskje, det som øverst der. Så det er jo herlig, det her er jo en gitar, ikke ja? Jo, det her er en gitar, det er jo herlig. Ok, vi hopper ned, og så her er det diamonds. Ok, her er egget vårt. Vi må komme oss nedover hit, for her er det muligens, er det noe? Her er det, vet du. Det koster 20 iron for å oppgradere, da gjør vi det. Det koster 20 gull å oppgradere. Ok, og den her er ødelagt, den koster 10 iron for å reparere den nå. Da gjør vi det. Sånn at vi får i alle fall begynne å prøve å blokke oss og komme oss til midten, for det må vi gjøre veldig kjapt. For jeg ser dem at de har kommet sånn til midten veldig fort allerede. For vi var ikke snart nok til å gjøre det. Ok, så vi får komme oss i alle fall til midten da. Nei, datt ned også. Det var ikke så veldig lurt. Jeg er ikke sikker på om vi har den beste lagkameratene, men det er shit vi. Vi skal i alle fall ha det artig. Vi skal ha det meget artig. Vil du komme? Nei, ok. Du vil datt ned? Ok, den er det. Her kan vi ikke bygge. Vi må opp i alle fall dit over. Her er diamanta. Der er i alle fall han. Ok, kan vi gå bak og smekke den, eller kan vi, kan vi gjøre det? Kan vi gjøre det? Kan vi gå mot og smekke igjen? Kan vi gjøre det? Vær snill, vær snill. Sånn, sånn, sånn. Ok, nydelig, nydelig. Der vet du. Sånn, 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 sånn. Ok, snitt bak, snitt bak. Herlig, herlig, herlig. Vi klarer å ta den, vi klarer å ta den. Ok, oppi her så er det iron her også. Og så er det noe ut her. Som er da diamanter. Diamanter level 1. Ok, ok, vi har gjort oss opp. Herlig, jeg ser at vi har gjort det. Vi tar med oss ironet som er her. Og så stikker vi ned. For her tror jeg blå kjem. Du kjører ikke meg, kompis, du kjører ikke meg. Ta med det her, spring vi. Åh, ta med her og spring, ta med her og spring. Spring, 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 spring. Skyte, bare spring. Åh, herregud, jeg tror jeg skulle du da. Åh, nydelig. Nydelig. Ok, hvor masse koster jeg for å reparere den her? Er du sikker? Da reparerer vi den her i alle fall. Herlig. Ok, så må vi være litt grann teamspillere da. Vi må spille litt på lag med dem her. Det er ganske lurt. Ok, så det jeg kan gjøre, jeg kan utfordre dem å komme til midten. Jeg skal faktisk gjøre det også. Jeg skal være litt... Jeg skal lede litt på kanten og komme til midten og prøve i alle fall å ta den som er i midten. For jeg er ikke så veldig stor fan av at jeg er med på kjemse til midten og klarer å ta alt før oss. Det er jeg så veldig stor fan av. Så det jeg skal gjøre er å prøve å slå dem ut. Prøv å knock dem ut, mann går. Jeg tipper egentlig, ok, der er gul. Ok. Oh, oh. Oh, kill him. Trøn. Jeg fikk ikke drept den. Det var nære da. Jeg fikk nesten at jeg fikk drept den. Herlig, nå er det nok i alle fall til et... Jernsverd, tror jeg. For det jeg skal gjøre nå, det jeg skal prøve å dra og ta... Jeg skal prøve i alle fall å ta ut... Rød. Skal jeg prøve på. Det er ikke sikkert at jeg klarer å ta dem, for de er veldig kraftige, de er veldig gode. Men jeg i alle fall skal prøve. Det var 16 for det der. Ok, da er det ingen vits egentlig, da er det ingen vits. Egget over der, en har ganske bra mål. 1, 2, 3, hopper vi opp. 1, 2, 3, 4, og så bare fortsetter vi her. Ha det bra, kompis. Ha det bra. Kjenner vi oss i alle fall videre oppover. Vi må komme over eggene, som vi gjør. Og han, kompisen vår, så vet du, han er på å legge blokkene mine, han. Han er faktisk på å gjøre. Ok, så de har spist gullepple. Det har de. Det er ingen her som er frykte. Er det ikke?
Der tok vi alle for veggemmers. Herlig, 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 herlig. Ta han, ta han. Nydelig, nydelig. Jeg tror han respawna. Jeg tror han respawna. Vi vant. Ja da, vi vant. Woo! GG, well played. GG. Herlig gutta, herlig. Det er jo beste teamet. Herlig. Den første gang får det til, så vinner vi også. Nei, det er herlig, ja. Det er herlig. Tusen takk for å stå på videoen her. Du får ikke en tommel opp, du får kommentere, du får abonner, så får du ha en riktig god dag videre. Mitt navn er Norvin. Ha det bra.